Når du har et oppsett med stang og snøre som passer godt sammen, grunnteknikken begynner å bli bra, så er det fortsatt et par detaljer som kan gjøre at kastinga løsner enda likere. Og en av dem som er veldig lett å gjøre noe med, det er overhenget. Overhenget er avstand mellom stangtoppen og ned til skyteklumpen. For fra skyteklumpen så er det skytelina som vi holder i her. Og da er hvor mye av den som skal være utom stangtoppen når vi kaster. Og det er det stort sett situasjonen rundt oss som avgjør hvilken type overheng eller lengden på overhenget vi skal ha. Ørretfiskeren er veldig mye mer kjent med de overhenget. De fisker flua helt inn, så de har 3 meter snøre ut. Og så kaster de seg hele veien ut og slipper ut mer og mer. Og da gjelder det for dem også å treffe på rett overheng. Det er veldig mange der også som slipper ut litt for mye, og da mister de kontakten med skyteklumpen. For både på enhånds VF-snører og tohånds med glatte skyteliner og skyteklump, så har ikke skytelina noe bæreevne. Og får du for mye skyteline ut da, så mister du kontakten med klumpen når du kaster. Og så det underbygger litt at det er ikke alltid lengst overheng som er best mulig. Men det er viktig også å justere overhenget til fiskesituasjonen sin. Og i hver fiskesituasjon så har man det vi kaller for sweet spot. Det er akkurat hvor langt du skal ha mellom stangtoppen til skyteklumpen. Og den sweet spoten varierer ut fra lengde på klump, vindretningen, om jeg vader djupt, eller sånn som nå når jeg står med vann til anklene. Hvis vi går gjennom de kastesituasjonene der jeg ønsker et litt kortere overheng, så da snakker vi kanskje en 20-30-40 cm, det er et kort overheng til meg. Det er hvis at jeg står veldig djupt utvadet, for da har jeg ikke muligheten til å jobbe med så høye bevegelser. Da jobber jeg tettere på vannet, og da vil jeg ha et kort overheng for å ikke miste kontakten med klumpen. Og det er ofte i situasjoner der vi må jobbe tett på vannet, korte, kjappe bevegelser. Det er hvis at det blåser for eksempel nedstrøms, så kan ikke du stå med for store bevegelser, for da får vinden tak i speilbukta di. Da vil jeg jobbe med trangere bevegelser, mer kontakt, kjappere kast. Og samme når det er mye trær og skog, berg bak meg, så har ikke vi noe god plass til å jobbe med det langt bak oss. Og dette er typiske situasjoner der jeg aktivt går inn for å korte ned overhenget. Og i de situasjonene så er det oftest viktigst å få kastet effektivt de meterne. Og da er det viktigst om du kaster 30 eller 35 meter eksempelvis, bare for å ta noe tall. Da er det viktigst om du klarer å få presentert det på fiskbar lengde ut ifra vanskelige kastesituasjoner. Derimot, hvis at målet mitt er å kaste lenger, så er det veldig viktig å øke lengden på overhenget. Når du øker lengden på overhenget, så kommer du dypere ned i stanga. Du har ikke kastevekta så tett på, og da er det lettere å få mer kraft ut av stanga, rett og slett. For krafta ligger i bunndelen på stanga, og den treffer du lettere når du har lengre overheng. Når du har lengre overheng, så kan du jobbe med høyere bevegelser, og det å generere mer kraft. Så når jeg skal hive langt, så er det viktig med lengre overheng. Der er veldig mange som har mye å gå på. Der jeg ser at de trekker klumpen helt opp i stangtoppen når de også skal hive langt, og da dør bare energien ut. Du mister rett og slett bunndraget i det. Men hvis det blåser eller du har det trangt bak deg, så får du ikke til å jobbe med store bevegelser. Da må du jobbe med mindre, men da klarer ikke å holde stramheten i det. Så det er viktig at man, når man har en komfortabel kastesituasjon, at man strekker ut overhenget for å få bedre bunndrag. Jobbe med høyere bevegelser der.
Så kastemessig så er det ikke så veldig mye justeringer man trenger å gjøre, bortsett fra å enten å trekke inn mer eller slippe ut mer på overhenget. Men lengden på overhenget påvirker en del oppløftsfasen i kastet. Det oppløftet som kommer der, og hvor mye kraft du kan legge i det. Har du et kort overheng, så kommer klumpen veldig lett ut av vannet. Og da kan du ikke bruke for mye kraft, for da lander det baki der. Men har du lengre overheng, så må du bruke litt mer kraft akkurat i starten. Men da har du også muligheten til å sette mer kraft inn i ankringen. Hvis jeg bruker lite kraft med langt overheng, så får du det ut av vannet. Kort overheng, mindre kraft i starten, da kommer det lettere ut av vannet. Så overhenget er ikke noe teknisk vanskelig del, men det er bare greit å være oppse på det, så du kan ta et valg for å finne din sweet spot i hver fiskesituasjon. Og det kan også variere i løpet av en fiskerunde. For eksempel hvis det kommer vind, eller hvis jeg dyper vader ned i et høl, eller opp på en grunne, så øker, eller forkortes sweet spotene. Så det å ha litt bevisstgjøring rundt overhenget gjør at du kan få en mye bedre og bedre kasteopplevelse langs elva, rett og slett. Så det er en fin ting å trene litt på før sesongen, men også ha det i bakhodet gjennom hele sommeren.